President, først til Karin Andersen og si på generell basis er det en betydelig bioenergisatsing i budsjettet, men det er på budsjettet til Landbruks- og matdepartementet, så det kan ikke jeg gå inn på i detalj her nå. Så til snøskutersaken. Forsøksordningen og utkastet til forskrift for forsøket var bredt omtalt i et høringsbrev fra Miljøverndepartementet våren 2013. Det ble da vurdert mange av de innspillene som kom, som også er da tatt inn i arbeidet med forskriften. Det er en midlertidig ordning som senere skal avsluttes i 2018. Så har vi sagt at vi da også skal starte lovarbeidet, men jeg kan ikke si nå om Stortinget får lovforslaget i 2014 eller 2015, men det blir definitivt i denne perioden. Så var det jo et vektig innlegg Martin Kolberg hadde nå, som vi da selvfølgelig tar seriøst, men det brevet er sendt til kommunal- og moderniseringsministeren, så jeg kan vanskelig gå inn og kommentere det her. Men de rødgrønne skrev selv i sitt høringsbrev i vår at det skulle evalueres løpende, så det er mulig å gjøre det samtidig som vi starter et lovarbeid. Takk.